Motivasjon og handling, det antas jo ofte da å gå hånd i hånd. Og kanskje også i den rekkefølgen. Motivasjon er jo liksom gnisten som kickstarter deg, som gir deg inspirasjon til å komme deg ut døra eller begynne på en større eller mindre oppgave for den saks skyld. Det holder ikke bare med motivasjon. Du må bygge deg en vane. Og av og til så kan det være ganske vanskelig å mobilisere nok motivasjon til å få gjennomført en spesiell oppgave. Mood follow action. Altså, først så handler vi, og så blir vi motivert, som igjen får oss til å handle mer.